Mange fans, de sidder med en følelse af, at der mangler gejst, vilje og passion på landsholdet. Hvad er din oplevelse af det? Nej, det tror jeg er totalt fejl. Vi hadde problemer i går med at komme i gang i kampen, og jeg tror ikke det kommer av manglende geist. Jeg tror vi var, altså som i Polen, så blev vi lidt nølende og lidt usikre i vores spil, men vi fik rette på det i pausen, og desværre så har vi kommet bak, men i andre omgang så viste vi vel at holdet har geist og energi nok, når vi slapp løs og skapte nok chancer mot Montenegro. Kan du forstå de fans, der efterhånden snart ikke gider at købe billet til de her landskampe mere? Ja, man kan godt forstå det, fordi at alle vil have resultater, og det vil spillerne, det vil vi også, som er rundt holdet. Vi vil gerne have resultat. Nogle gange ser fodbold lidt mærkeligt, for vi spiller egentlig helt okay når vi mot Armenien. Og også i store del af kampen mot Polen, så gjør vi det okay, men vi får ikke mere resultat i Polen. Og i går så var vi riktig skittkørende i første halvlek, men i andre halvlek så skaper vi mange muligheter, men vi mangler som sagt avslutningen. Og da kan man forstå at folk blir frustreret, at fans blir frustreret, fordi at vi ikke får mål og vi ikke får resultat. Så, men det jeg kan sige, det at jeg aldrig har vel landsholdet behøvet mer støtte enn nå i forhold til våre fans, fordi at vi behøver at få folk bag oss i parken for at skape tryk mot motstanderen. Og for dem som var i Warszawa og så den massive støtten til det polske landsholdet, så tror jeg at det, fansene på mange måter er viktige for landsholdet. Det er den 12. mann, og det er viktigt at vi får, at spillerne får den følelsen at vi er bak oss nå. Jeg vet at i sånne perioder som det her, så må vi være stærke i hodet, fordi at det vil komme en bølge av negativitet når vi ikke vinner kampen. Og det slår ofte hardt ut, og derfor så behøver spillerne mye støtte i den perioden. Er det den rette formation de spiller med? Det kan man diskutere, fordi at vi har opplevd det at internasjonal fotball så står de fleste hold mye lavt i banen. De er svære å bryde ned, når til og med Polen gjorde det på sin hjemmebane. Og i første omgang så klarte vi ikke å skape noe trykk på Montenegro. Så la vi om med å flytte Andreas Christensen opp i midtbanen, og da fikk vi bedre trykk. Vi har vært innom å spille 4-4-2 med diamant på midten. Og det er helt klart at vi kommer til å vurdere det. Vi må vurdere den formasjonen som er riktig når vi spesielt spiller i parken. Fordi at der skal vi skape trykk, og der skal vi skape muligheter. Mange af spillerne, de får fast spilletid i deres klubber, og de leverer også nogle rigtig gode præstationer. Hvorfor er det ikke lige fungerer her på landsholdet? Det kan være relationer mellem spillerne. I et klubhold så har du bedre tid til at arbejde frem med de gode relationer, og du får en helt anden systematik. Det som er vigtigt i et landshold er at du makter at skabe de rette relationer mellem spillerne. Og det kan være, det tror jeg er uafhængigt af system. Det handler om hvem som passer bedst sammen. Hvem som kan spille bedst sammen på holdet. Det er ikke nødvendigvis de 11 bedste spillere, som spiller på landshold, men det er de 11, som passer bedst sammen. Victor Fischer, han var ude efter kampen i går og sige, at holdet faktisk spillede som pattebørn. Hvad siger du til det? Han sa vel ikke det akkurat sånn at holdet spilte som pattebørn. Han sa at alle, bortsett fra Simon Kjær og Kasper Schmeichel, spilte som pattebørn. Og man skal være mye forsiktig med å karakterisere noen av sine holdkamerater. Jeg visste ikke om den episoden, når jeg kom i presskonferansen, så ble jeg fortalt om episoden, og jeg talte med Victor Fischer om det. Og for da har jeg nettopp sagt til drengene at vi kollektivt må stå sammen, vi må arbeide sammen, og det er viktigst at vi kan gjøre og vise det i motgang, for det krever sin mann. I medgang så er alt lett i livet, i motgang så er det svært. Og det er da vi må virkelig vise at vi er menn og at vi kan stå frem. Og jeg tror det var sånn Victor Fischer mente det, for vi behøver hans energi og hans lyst til å vinne. Det smitter over på alle andre spillere, og i den stunden når han kommer ut så var nok drengen mye frustrert. Men har vi simpelthen for høye forventninger til det her landshold? Er vi ikke bedre enn det her? Man skal ha forventninger til det danske landsholdet. Vi har blant de aller beste unge spillere i Europa, og det er flere på vei. Så derfor skal man ha forventninger, og det skal være press på for å spille for Danmark. Det skal være press på, fordi at
Forhåpentligvis så kommer også de gode resultatene utifra det at det er et press på. Hvis det kommer likegyldighet, så er det ikke noe kjøft å spille fotball. Fordi at ved presset så må du håndtere det, og det kan også, det skal også gi en voldsom energi den dagen du lykkes. Tror du stadig på at landsholdet kan kvalifisere sig til VM? Ja, dette er en meget, meget tæt gruppe. Altså, alle kan slå alle, og det vises også. Polen gjør mål på overtid mot Armenien. Vi var klart bedre enn Armenien. Vi spilte lige opp mot Polen på bortebane. Vi kan vel også si at vi burde hentet noe mer mot Montenegro. Så jeg er veldig optimist. Altså, vi skal ut mot Kazakhstan, og så får vi vise hva vi står for. Så er vi Rumänien. Så jeg tror det at vi må holde liv i det her hele veien. Og også over sommeren, så vi kan få kampe i parken til høsten, som betyr meg for Danmark og for våre muligheter.